Mitt navn er Leander. Jeg heter Karen, og jeg er arkitektstudent ved Arkitektur- og designhøgskolen. Jeg er fra Trondheim og går bygg- og miljøteknikk. Og nå i sommer så er jeg intern hos Statsbygg. I sommer så jobber jeg sammen med fire andre studenter. Vi driver mye med tegning, diskuterer mye og jobber med et konsept. Her står det 30 summer interns, folk fra hele landet. Fra helt ulike fagområder. Her er det så mye forskjellige oppgaver. Noen jobber alene, og noen jobber i prosjekter. Jeg synes det er veldig kult at jeg får lov til å være med på prosjekter som gir en mening for folket rundt om i hele landet. I sommer så har vi vært på befaring, så har vi hatt mange ulike typer kurs. Statsbygg har et veldig godt faglig tilbud, og samtidig så har vi blitt et godt sosialt miljø som finner på veldig mye kule ting utenfor arbeidstid. Spille volleyball, dra og bade, sette paddleboard, vi har grillet, hatt rebus. Spilt minigolf og spilt kubb og den type ting. Det beste med å være intern hos Statsbygg er å få jobbe med veldig spennende og relevante arbeidsoppgaver. Som byggingeniør så er det egentlig en no-brainer å søke seg hit. Jeg tror at Statsbygg er på utkikk etter veldig mange ulike typer folk. Går du ingeniør, juss, arkitektur, så er det en plass for deg uansett. Det er veldig mye som kan være relevant i en organisasjon som driver med langt mer enn bare museumsbygg og store prosjekter. Så søk vei.